Hei, og velkommen til Norwegian Connect. I denne videoen får du 4 historier, en fra virkeligheten og 3 fra fantasien. Vi starter enkelt på A1-nivå, og for hver historie stiger vanskelighetsgraden opp til A2 og B1, slik at du kan utvikle norsken din trinn for trinn. En vanlig helg. Det er lørdag morgen. Einar våkner rolig. Solen skinner gjennom vinduet. Han står opp og går til kjøkkenet. Han lager en kopp kaffe. Etter frokost tar Einar på seg jakken. Han går ut for å ta en tur. Han går til parken. Mange folk er ute i det fine været. Einar ser en nabo. Hei, sier han. De smiler til hverandre. Senere går Einar til butikken. Han trenger mat til middag. Hjemme på kjøkkenet vasker han grønnsaker. Han lager en enkel middag. Han setter på musikk. Sangene er rolige og fine. Han spiser middag og lytter. Etter middag slapper han av i sofaen. Han leser en bok. Han ser på en film. Det er en perfekt lørdagskveld. Einar er glad og rolig. Hverdagsøyeblikk. En ny dag begynte i den lille byen. Solen skinte mykt gjennom vinduet til Elara. Hun tok på seg sekken og gikk ut døren. På veien til skolen møtte hun Linnea. De gikk sammen og pratet om alt og ingenting. Lunsjen var dagens beste pause. De satt under et tre og delte en sandwich. Etter skolen var det godt å komme hjem. Elara hjalp mamma Silje med å lage middag. Pappa Lars satt i stuen og leste en bok. Han smilte da han hørte latteren fra kjøkkenet. Kvelden kom, og regnet begynte å tromme mot vinduet. Elara og Linnea bestemte seg for å møtes på biblioteket. De leste hver sin bok, men delte stillheten. Noen ganger er det fint å bare være sammen, uten å si noe. Dagen etter var det grått og vått. Elara og pappa Lars gikk til en liten kafé. De snakket om skolen og fremtiden, og om hvorfor regn kan være så koselig. Slike små øyeblikk gjorde hverdagen spesiell. I den lille byen var hver dag et nytt eventyr. Einar og den lille stjernen. Einar elsket den lille byen sin. Om dagen lekte han ved fjorden, der vannet glitret som 1000 diamanter, og de store fjellene sto som stille kjemper rundt ham. Men når solen begynte å synke bak fjelltoppene, fylltes Einar med en liten klump i magen. Han løp hjem, for han var redd for mørket som snek seg inn i hver krok og sprekk. En kveld, da han satt trygt inne, hørte han en merkelig lyd. Det var en myk, klingende lyd som kom fra fjorden. Han snek seg til vinduet og kikket ut. Der, på vannflaten, var det et lite, skinnende lys.
Det var en liten stjerne som hadde falt ned fra himmelen. Den hikste stille. Einar glemte at han var redd. Han følte en sterk trang til å hjelpe den lille stjernen. Han tok på seg støvlene og jakken og gikk ut i den mørke natten. Han fant stjernen på en stein ved vannkanten. Ikke vær redd, hvisket Einar. Jeg skal hjelpe deg hjem. Stjernen glitrer litt sterkere som et takk. Sammen begynte de den lange turen oppover fjellet. Stien var mørk, men stjernens svake lys viste dem veien. For hvert skritt de tok, ble Einars frykt mindre. Til slutt nådde de toppen. Einar holdt stjernen høyt opp mot den mørke himmelen. Stjernen begynte å skinne med et sterkt, vakkert lys. På himmelen så de andre stjernene det sterke lyset. De blinket tilbake, og noen av dem kom ned for å hilse på sin savnede venn. Stjernen takket Einar og steg opp for å bli med familien sin. Einar gikk hjemover, men nå var han ikke redd lenger. Han visste at han hadde en venn blant stjernene. Mørket var ikke lenger skummelt, men fylt med et hemmelig, vennlig lys. Lykke og skogens hemmelighet. Lykke bor i en liten, rød hytte ved foten av et stort fjell. Bak hytta hennes lå en dyp, grønn skog som strakte seg helt opp til himmelen. Lykke elsket å utforske skogen. Hver dag, etter skolen, tok hun på seg de røde gummistøvlene sine og gikk ut for å se hva skogen hadde å fortelle henne. En dag, mens hun fulgte en liten bekk som sildret nedover fjellet, hørte Lykke en merkelig lyd. Det var en liten, trist hikst. Lykke fulgte lyden dypere inn i skogen, forbi gamle grantrær og over mosegrodde steiner. Lyden ledet henne til en skjult foss, som gjemte en liten hule bak det brusende vannet. Lykke kikket forsiktig inn. Der, på en seng av myk mose, satt en liten nisse med en rød lue. Han hikste stille. Hei, sa Lykke forsiktig. Hvorfor er du så lei deg? Nissen så opp med store, redde øyne. Jeg har gått meg vill, hvisket han. Jeg heter Frikk, og jeg kan ikke finne veien hjem til Nissedalen. Jeg kan hjelpe deg, sa Lykke med et smil. Jeg kjenner skogen bedre enn noen andre. Frikk smilte tilbake, og de to nye vennene begynte på reisen sin. Først måtte de krysse en bekk ved hjelp av en stor, flat stein. De klatret over store røtter som så ut som sovende slanger, og de fulgte etter en flokk med små, glade fugler. Frikk fortalte Lykke historier om Nissedalen, et hemmelig sted hvor alle nissene bodde i huler under de eldste trærne. Plutselig sto de foran en stor, gammel furu. Dette er Nissedalen, ropte Frikk. Hjemme? Lykke så seg rundt, men alt hun så var trær og mose. Frikk lo og pekte på en liten dør i roten av treet. En gruppe nisser kom ut av døren og jublet da de så Frikk. De takket Lykke for at hun hadde hjulpet ham.
De inviterte henne til å bli med på fest, med deilig eplekake og saft av skogsbær. Lykke tilbrakte resten av dagen med sine nye venner. Hun lærte nissedans, og de lærte henne å kjenne igjen de forskjellige soppene i skogen. Da solen begynte å gå ned, var det på tide å si farvel. Lykke gikk hjem med et varmt hjerte. Hun visste at hun hadde en hemmelighet som bare hun og skogen delte. Og hun visste at hun alltid ville ha en venn som ventet på henne i Nissedalen.